1. oktober åpner vi i samarbeid med Storbritannia verdens lengste undersjøiske strømkabel. Rødt kaller det for gale, Mathias. Enda mer import av høyere strømpris i en situasjon hvor vi har rekordhøye strømpriser. Senterpartiet vil se på muligheter for å stanse den, og FRP snakker om å innføre nye eksportavgifter. Så hva er egentlig North Sea Link, og hvorfor er noen politikere og folk så sinte? Her i Norge er vi bortskjemte når det kommer til energi og strømpriser. Strømprisene er lavere enn normalt. Ikke bare er strømprisen blant de laveste i Europa, strømmen er også blant den soleklart grønneste. 90% av all strøm vi brukte i Norge i 2020 var fra vannkraft, og vannkraft kommer i hovedsak fra nedbør. Regner eller snør det lite, betyr det lav strømproduksjon, og prisen den går opp. Regner det mye, kan vi produsere strøm i overflod, og prisen går ned. Men strøm i den skalaen kan ikke pakkes på batterier og sendes med containerskip. Den er nødt til å brukes i det sekundet den produseres. Derfor har Norge allerede flere mellomlandskabler som binder oss til utlandet, og gjør at vi kan selge og kjøpe strøm utenfor grensene våre. Og 1. oktober så åpner altså enda en sånn kabel, North Sea Link. Verdens lengste undersjøiske strømkabel går mellom Kvildal i Norge og Blyth i Storbritannia. Vi får nå tilgang til strømmarkedet der, og de får tilgang til strømmarkedet her. Det er konsekvensene av dette, av selve markedstilgangen, som skaper debatt her hjemme i Norge. For akkurat nå så er strømprisen i Norge skyhøy, og vi er på vei til å gå inn i vinterperioden. Det er den perioden vi bruker mest strøm gjennom året. Men det er verre i Storbritannia, som nå altså får tilgang på litt av vår strøm. På grunn av blant annet dyr gass, dyre CO2-avgifter og lite vind til vindmøller har de nå priser nesten 3 ganger så høye som oss. Det blir da veldig attraktivt for britene å kjøpe vår strøm, som ikke bare er billigere enn deres strøm, men også grønnere. Det betyr at noe av den norske strømmen selges dit, som igjen fører til mindre norsk strøm til norske kunder, som igjen fører til dyrere strøm for sluttbruker her i Norge. Men dette er en unntakstilstand. Aldri før har det vært så dyre strømpriser i Storbritannia, og det settes rekorder her hjemme i Norge også. Da daværende olje- og energiminister Tord Lien fra FRP sa ja til å legge kabelen i 2014, mente han at dette ville gi en betydelig samfunnsøkonomisk gevinst, og det er omtrent samtlige eksperter på området enig i. For det første vil Norge tjene penger på forskjellen i pris. Når det er billigere strøm i Norge enn i Storbritannia, så kjøper de strøm av oss, og vi tjener penger på det. Når det er dyrere strøm i Norge, kjøper vi strøm av dem, og det tjener vi også penger på, fordi da betaler vi mindre for strømmen. For det andre tjener vi penger på å lagre strøm. Over hele kontinentet jobbes det nå hardt med å gjøre elektrisiteten grønn, primært med sol og vindkraft. Men sol og vindkraft kan ikke lagres. Blåser det, så blåser det, og strømmen må brukes når den produseres. Men vannkraften, den kan lagres i dammer og magasiner. Hvis det da produseres masse vindkraft i for eksempel Storbritannia, men ingen er der til å bruke den, så faller plutselig prisen til nesten null. Da kan den strømmen sendes til Norge, og vi bruker den i stedet for vår egen vannkraft. Når Storbritannia da igjen trenger strøm fordi det for eksempel blåser lite der borte, så kan vi bruke litt av vårt vann i våre magasiner og selge den tilbake igjen til Storbritannia for mye mer enn det vi kjøpte den for. Og for det tredje så sikrer det oss mot eventuelle strømbrudd her hjemme i Norge ved at vi har tilgang på energinettet i Europa. De to første punktene de tjener du og jeg penger på fordi at det offentlige i Norge eier over 90% av all kraftproduksjon. Og gjennom valg så bestemmer du og jeg hvordan de pengene skal fordeles. Men det er selvfølgelig også ulemper utover de inngrepene det er i naturen å legge disse kablene. Dag til dag kan strømprisen variere mer enn den gjorde før. I tillegg kommer strømmen til å bli dyrere i et normalår. Det er tippet i snitt rundt 10 øre per kilowattime, eller ca. 1600 kroner mer i året før nettleie og avgifter for en gjennomsnittshusholdning. I tillegg, når strømprisen er lav på grunn av mye regn, kommer den til å være noen øre dyrere enn før. Og det er den økningen i pris, kombinert med vanvittige strømpriser her hjemme og i Storbritannia akkurat nå, som gjør at noen politikere og folk er så sinte.